Jenny, hva gjør du her? Hva gjør du her? Skal ikke du gifte deg med mannen? Fulgte noen etter deg? Vil du gifte deg med han? Fulgte noen etter deg, sa jeg! Jeg tror ikke det. Jeg trodde han skulle drepe deg. Hvem da, Marius? Du sa jo han ikke var så glad for at du skulle gifte deg med mandanten. Jenny, det litt vanskelig å forklare. Du trenger ikke forklare. Jeg har skjønt alt. Det jeg ikke skjønner hvorfor du gifter deg med mandanten hvis du elsker en annen. Jenny, det litt vanskelig å forklare. Prøv da vel. Det ikke mange kommandanter som vil gifte seg med tjenestepiker, det skjønner du vel. Men du elsker ham ikke. Det har faktisk ikke du noe med. Du gjør jo ikke det. Du elsker Marius. Det har ikke du noe med, sa jeg. Jeg prøver bare å hjelpe deg. Ja, men du bare et barn. Jeg 14 år. Nettopp. Jeg skjønner mer enn du tror. Sammen hos bestemoren vår i Danmark. Og jeg syntes alltid at broren min var så plagsom. Han ville være med meg hele tiden. Jeg skjønner hvordan det er. Ja, men nå hadde jeg gitt alt for å høre masingen hans igjen. Hvor han nå? På sykehuset. Og hvis han skal bli frisk, så trenger han penger til medisin, og det har ikke jeg. Men det har kommandanten. Kanskje han kan låne deg pengene? Det må da være noe du kan gjøre. Tenk om det gikk an å fly. Hva? Tenk om du kunne kaste deg ut. Og i stedet for å falle så svever du over festningen, over alle hustakene langt, langt bort. At det langt ned? Ikke hvis du lukker øynene. Hvis du sier det så. Jenny! Bye.